Ok, vi var her sist og snakket om biler som kan kjøre seg selv. Det er jo Google og andre eksperimenterer med det. De snakker om antall tusen kilometer de har kjørt førløst. Det er totalt uinteressant. Egentlig, i datasammenheng så har vi snakket om før at mange er uten betydning. Og poenget er ikke om programmet kan kjøre en bil mange tusen kilometer, men poenget er takler det alle situasjoner. For det hjelper ikke hvis du setter i gang bilen din og sitter der og leser avisen, og så kjører avisen en tabbe fordi det mangler en kvitstripe på veien eller et eller annet. Så vi skal se litt på det her, tenkte jeg. Med det automatisk styrte kjøretøy, er det mulig her? Men svaret er veldig enkelt, for det er ja. For det finnes T-baner som styrer seg selv. Tenk da lenger til København. Det som er 2-1 er datastyrt. Men metro er selvfølgelig mye enklere enn tog, som også er enklere enn biler. På T-bane så har du retningskontroll, selvfølgelig med skinner, men du har også omgivelseskontroll, siden det går i et lykkelig system. Tog er vanskeligere. Tog går ut i dagen, og som vi snakket om, togføreren på Rømmerbanen, eller Dovrebanen, må helt tiden vurdere hva er det kjører inn i nå. Det at skinnen er blokkert, det betyr ingenting. For hvis du skulle stoppe toget når skinnen var blokkert, så vil ikke det gå et tog om vinteren. Så den togføreren ser her, det går til et lite rass, og da øker han farten for å komme gjennom det rasset. Men hvis han ser, oi, det her ser ut som et, han ser det, det er kvist og stein og sånne ting, så tenker han, kanskje det her er et steinras med snø oppå, da må han bremse. Og gi meg det dataprogrammet som klarer å ta den vurderingen, den er nok uhyre vanskelig. Ingenting er mulig, men i hvert fall vanskelig. Og så kan du si, ja, men vi kan alltid sette på bremsene for sikkerhets skyld, men det kan du ikke du, for der står toget midt oppe på fjellet, og det er kaldt som bare pokker, sånn, og NSB får ikke inntektene sine. Så det er ikke så godt alternativ det her. Vi kan ta med fly her. Kan fly styres automatisk? Og svaret er ja. Det gjør man også i dag. Det vil si, dronen er ikke helt automatisk. De styres jo via satellittkommunikasjon fra et konsol et eller annet sted. Men hvis de mister kontakten med hjemmestasjonen, så kan de finne hjem selv. Og de har som sagt kjørt en Airbus fra Paris til New York uten at noen tok inn noe som helst. Så fly er mye greier. Det er formalisert. Flygene skal i veldig liten grad utøve skjøn. Og det viser seg at datamaskinen styrer fly bedre enn det flygene gjør. Og det er også visse fordeler for at datamaskinen kan sette flyene mye tettere. For flygene har kanskje reaksjonstid på noen sekunder, mens datamaskinen har en reaksjonstid på noen milliontedels sekunder. Og så kan flyene kjøres mye tettere hvis det er datamaskinen. Det kommer nok. Biler på spesialveier, er det mulig? Ja, og det gjør man allerede. Jeg nevnte gruveselskapet i Australia, der det er en sjåfør som står oppe ved der de tar ut malmen, og han rykker bilen på plass. Men når bilen er full, så trykker han på knappen, så kjører bilen automatisk ned til havna, der han skal lastes inn i skip og sendes til Kina. Den veien ned må jo da være beskrevet med GPS. Sånn, så en gang her er havna. Og her oppe er vannbrunnet med alle vannmaskinene. Så fyller opp bilene. Den veien må selvfølgelig være beskrevet for GPS, men det er no problem. Hvis ikke GPS er nøyaktig nok, så sender de opp noen antenner her. For det er jo selskapets egen vei. Det er ingen annen trafikk på denne veien enn selskapets egne biler. Så det de gjør da, at de bruker GPS for å finne avstanden herfra til hit på veien, og så har de da en laser- eller videoskanner. Normalt er det laserskanner, det er det Google bruker, som skanner veien foran bilen. Og der kan de møte andre biler, det er no problem. Og veien trenger ikke være spesielt gode, det er heller ikke noe problem. Så laserskanner gir deg detaljinformasjon, og GPS gir deg overordnet informasjon. Så de to til sammen kan du styre bilen.
Parkeringshus snakker vi om. Du kjører fra kjøpesenteret, går ut av bilen, trykker på knappen og bilen parkerer seg selv. Det er også mulig for tidligere. Å ha klare fordeler på det, du kan strekke bilene veldig mye tettere, og du slipper av folk inn i parkeringshusene, som er en utrygghet da, som vi påkjører seg til. Men det er dette Google eksperimenterer med, og dette er da ikke lett å få til. Hva er det Google gjør på vanlige veier? Jo, når vi kjører bil på vanlig vei, så foretar vi visse vurderinger. Og en vurdering er å kjøre mellom den hvite skripen til høyre og den gule skripen til venstre. Og det er det Google gjør. Men, nå kjører Google som seg på amerikanske veier, og de har virkelig striper i veien. Feltmerking og hvite striper. Men ikke så i Norge der alle piger kan vinter og sliter bort alt av striper. Hva hvis det snø? Hva gjør Google når det snø? Nei, da parkerer de. De takler ikke snø for, for da mister de alle informasjonen. Så på visse veier, motorveier, organiserte veier, så er det mulig. Men på vanlige veier, så er det ikke mulig. Det er alt for ambisjøst. Det vi kommer til å se i biler, det er akkurat sånn som man har gjort det nå. Det er sensorer. Det gir de advarsel ut om å få nærmt bilen foran. Det er parkeringsassistent, så du kan trykke på knappen og luke og parkere bilen. Det er egentlig helt imponerende at de har flyttet det inn i kommersielle biler. Men det som er ikke imponerende er at det veldig ofte ikke virker. Det er veldig strenge begrensninger for når det virker. Du må kjøre forbi luken, og hvis ikke luken er stor nok, eller er det klart nok definert hvor fortøyskanten er, så gir han opp. Og det er veldig mange sånne begrensninger for når du kan kjøre. Men det er selvfølgelig en algoritme som vi kan lage et program for å lukeparkere en bil. Og når bilen har servostyring, den før var jo, når du svingte på rattet, så dreide det på hjulet og var mekanisk kobling. Det er jo det slutt på lenge siden. Så i de bilene her, når du svinger på rattet, så er det bare en elektronisk signal til servomotoren om å svinge på hjulet. Samme gasspedal, altså. Det er bare indirekte styringsenhet. Så når Google da, eller når Stanford University var med i denne der DARPA-konkurransen i 2005, for å vi har til å kjøre en bil gjennom noen sånne fjellveier på Javørken. Det var ganske tøffe veier, altså Bergen-Trollstigen. Og en konkurranse før disse biler. Og da tok Stanford University en helt vanlig Volkswagen, Touran, og så bygde de inn en del ekstra dynamikk med disse laserne. Så det er den teknologien Google går videre med. Men den dagen noen sier at dette er mulig, så er det ok. Kommer vi til Napoli. Jeg tar taxi i Napoli. Og de ser jo at i Milano så er trafikklys sånn som det er ellers i verden. Det forteller hva du skal kjøre. I Roma er det anbefalinger om hva du skal kjøre. Og i Napoli så er trafikklys som dekorasjoner. Taxi har kjørt på rødt nesten hver gang. Det var jo god, det er fløyting, men han kjørte ikke på rødt. Og hvor mange felt er det i veien? Vel, det er markert to felt, men der er det 2,5 felt. Han legger seg altså to biler foran, og han legger seg altså ut foran andre bilen, kjører over en dobbelt sperrelinje, og så presser han motgående trafikk ut til siden, og så kommer han forbi. Det jeg tenkte, den dagen Google sier at nå kan vi kjøre på førerløse veier, så sier ok, da drar vi til Napoli, da tar jeg taxi, og så kjører dere førerløse, så ser vi hvem som har fortest frem til fergetendelag. Men da skal jeg sette 1 000 000 kroner på taxichaufføren til Napoli. Og selvfølgelig når andre kjører sånn, så må Google også kjøre sånn, ellers vil de bestå i ro hele tiden og vente på de lysene som kanskje blir grønne, men da har trafikken rett seg ut. Det vil ikke fungere. Så her har vi et formaliseringsproblem. Det er greit her. Vi har en del problemer her. Vi går på motorvei. Det er greit her. Men her er det for mange skjønnsmessige problemer. Ja, på motorveier så er det ganske mange problemstillinger som ikke er aktuelle. Det er ikke så mange folk som går på motorvei. Så kjører du på en liten vei her, sant? Hvis du kommer bort fra hit til høyskolen, så går det noen sånne småunger i veien. Så ruller du sakte forbi dem, sant? Helt i andre siden av veien, og du ser på dem hele tiden, klar til å bremse. Så voksne folk, så kjører du fortere. Kan en førerløs bil gjøre en sånn vurdering? Neppe. Men klart. Det er jo
igjen som vi har snakket om. Kan du formalisere deg? Kan du automatisere deg? Og de metrobanen der de har førerløse tog, slipper de ha lønninger til konduktører og førere, de kjører automatisk døgnet rundt. Spesielt på kollektivtransport, der du ofte har mye helgekjøring, nattkjøring og så videre, så er det kjempefor du kunne gjøre det automatisk. Store besparelser. Og i tillegg er det også sikrere. Det er sjelden datamaskinen gjør feil. Og de feil datamaskinen gjør, kan vi ofte teste ut på forhånd, så vi eliminerer de før vi setter systemet vilt. Og datamaskinen blir aldri trøtt, og gjør ikke feil vurderinger underveis. Så datafeil er mye sjeldnere enn feil som fører gjør. Da skal vi gå til neste kapittel her. Vi skal gjøre for noen case. Det enkleste av alt er en vekkeklokke. Og hva skal vekkeklokken gjøre? Jo, vi stiller inn et tidspunkt, og da skal denne her klokken vekke oss. Formaliseringen er ganske enkel. Sjekk hvert minutt om alarmtidspunktet er nådd, i så fall slå på alarmen. I en sånn vekkeklokke så skjer det mekanisk. Vi har satt en bryter på et klokkeslett, og når klokken passerer den bryteren, så sier det klikk, og så sier han pling. Hvis vi gjorde en datastyrt klokke, så ville vi ha en følgende program. Men det her er ikke vanskelig å forstå selv om det program, for det står her loop and loop. Gå i evighet rundt her, så maskinen vil nå gå rundt og rundt sånn. Første instruksjon er å lese tiden. Hvis tiden er lik den alarmtidspunktet, i så fall, så satt på bjella og stopp. Hvis ikke, så venter du et minutt. Opp igjen hit, leser tiden på nytt igjen, rundt og rundt, inntil du når alarmtidspunktet. Så en enkel formalisering for å løse vårt problem, de to der, virker identisk. Men, det er ikke en 100% formalisering av problemet. Og problemet er ikke å få en klokke til å ringe klokken 8 om morgenen. Problemet er å få vekket den personen som ligger i sengen. Ofte sant, når jeg setter på alarm på hoteller og sånne ting, er det nesten alltid så våkner jeg før alarmen kommer. Så når den mobilen min piper på et hotell, så er jeg i dusjen allerede. Du ligger litt i forkant. Hvis du i halvsøvnet klar slår av alarmen, så blir du fortsatt sovende, så er dette den ikke. Så det jeg sier, det er en forskjell på å be noen vekke oss, som er den 100% løsningen, enn å sette en alarm. Alarmen gir oss ikke full uttelling. Og vi har tegnet det her før, men å si at her er 100% løsningen, og så har vi den formaliseringen med en bit av det. Vi mister noe her. Så det er veldig mange, når vi løser ting elektronisk, så mister vi. Vi har et annet case. På utsiden av døren her nå, i stedet for det står en timeplan på dette rommet, så er det en sånn QR-kode. Løser den hele problemet? Det er ikke akkurat formalisering, men det er veldig nærliggende eksempel å ta. Hva er så avhengig? Du er avhengig av en leser, sant? Du må ha med, altså hvis du har QR-kode på døren, så må du ha med mobil. Du må være en smarttelefon. Det må være på nett. Og så tar det tid. Så det løser i og seg en del av problemet. Du får frem informasjonen om rommet, gitt at du har de forutsetningene. Nå vil jeg si at allerede her, så er det dårlig tegn.
Når jeg har forelesning, så tar jo alle med mobil. Tvert imot tenker på at nå må jeg huske å legge igjen mobilen på kontoret. Ellers må jeg begynne å stille den for dydelig, så da glemmer jeg selvfølgelig alltid å sette den tilbake igjen til vanligheten. Det er requesten, hvis vi skal snakke om det. Det er en feil på telefonene. Du har en grunn til å sette telefonen på lydløs. Du skal delta på et møte eller være på kino eller teater. Men du har ingen grunn til å skru den tilbake til vanlig igjen etterpå. Så det vi har lært da, det du bør gjøre da, at lydløs, når du skal være på lydløs, blir det en større antall timer. Sier du 2 timer. Ok, det er en far med det. Forelesning kan dra ut. Teaterstykket kan være lenger enn du trodde. Så etter 2 timer så gir han, vibrerer han, eller gir han et lite pip. Og hvis ikke du gjør noe da, så går han tilbake til vanlig telefon. Men da kan du ta telefonen og så bare trykke på time til eller et eller annet. Derfor får jeg problemet med å sette telefonen på lydløs. For jeg har en grunn til å sette den på lydløs, men aldri noen grunn til å huske å sette den tilbake. Det kan gå dagesvis før jeg oppdager den, i hvert fall ganske lang tid før jeg oppdager at den er på lydløs. Det er et annet eksempel på det, det er mange bisetninger her, men det er når du fyller bensin, så ber de deg ta kortet før du fyller bensin. I gamle dager fylte du bensin først, og så tok du kortet. Det var på en måte litt lurt, for da betalte du, kvitterte du på en måte med ta kortet og gikk kode på den bensin du har fått. Men grunnen til at de ber deg ta kortet før du fyller bensin, det er at du har stoppet på denne bensinstasjonen, du har ett mål oppe i hodet, fylle tanken med bensin. Du kjører ikke derfra uten å fylle bensin, men du kan fint kjøre derfra uten å ta med kortet. Så det at de tvinger deg til å komme til før du fyller bensin, altså før du får oppfylt oppgaven din, så går det bra. Så tilbake til disse her, jeg tar ikke med telefonen, derfor har ikke du tilgang til informasjon. Selv om du har med telefonen, og du kommer løpende opp, forelesningen, sånn kvart og åtte nå, sant? Det er klokken 8.20, var det A234 eller A233? Men to, klikk, ikke den. Neste tutorial, klikk, vent en stund, ikke den. Det tar i hvert fall et halvt minutt å gjøre noe. Så, det her er typisk bruk av teknologi, men ikke skal bruke. Hvorfor brukte man det her? Jo, for det er før måtte noen løpe rundt en gang i uken med sånne lapper. Som er ikke det alverdens tid, det er 10 uker innenfor en kvittet. Er det en A, hvis du ikke vil, det er en annen teknisk løsning? Det er en sånn skjerm i gangen her, så viser alle timene på rommene. Ja, det kan du gjøre. Men du kunne også hatt en veldig stor forhold å ha det utenfor rommet. Det er derfor vi har det utenfor rommet. Vi kunne jo før hatt en lapp som vi hang opp i vinduet nede i ekspedisjonen. Men grunnen er at det er greit å ha det utenfor rommet. Blant annet av og til, så kanskje forelesningen drar litt ut en annen grunn. Og så spør jeg, er det greit for dere? Ja, så er det kanskje gulig å se om det er greit på rommet her. Men noen kan ikke gjøre det. Nei, det løsningen er ideal på å sette opp sånne trådløse LCD-skjermer. Så du har en skjerm på hver dør, som viser rommet. Da slipper noen løpe rundt, det er oppdatert til enhver tid, forhåpentligvis. Og så kan du vise det. De som er linært med rommet. Sånne skjermer koster ikke mye. Se på Rema, sant? Og Kiwi, prisen er nå blitt elektronisk. Det er ikke snakk om en skjerm per auditorium, men snakk om en skjerm per vare. Hvor mange tusen skjermer de har i en sånn butikk. Jeg er litt lurt på hva de fikser batteriet der, men det er mulig de har noe som varer i 5-6 år, så driver de hele skiten og setter opp nye. Så vi må passe oss for, når vi lager nye løsninger, så må vi passe oss for, vi må vurdere det vi mister, her vi formaliserer den igjen. Vi må vurdere det vi mister. Er det alvorlig? Nei, ok, men det er vekkeklokken. Det at vekkeklokken ingen av dere i dusjen, vel, det er et mindre problem. Det er viktig at han klarer å vekke oss hvis vi holder på å sove oss. Men med den QR-koden, så er det de mister, det er for mye. Det er en tåpelig løsning. Det vi snakker om, her har vi en enkel formalisering. Den virkelige verden, ideelle løsningen,
Og så har du et avvik, og så må du vurdere hva er kostnaden ved det avviket. Og noen ganger ikke er det et stort problem. For noen ganger kan du si nei, nei, men vi er på flyplassen, så har vi innsjekkingsautomater. Og de kan ikke ta alle tilfeller, det er helt klart. Har du spesialbagasje eller andre ting, så kan ikke de håndtere det, men det er ikke noe problem. For vi har én skranke der sitter en person som kan håndtere avviket. Så selv om du har innført automatisering, så tilbyr du alt sånn som før. Da har du løst problemet med at datamaskinen tar egentlig volumen, og så har du et menneske for å ta unntakene. De som ikke kan betjene automaten, de som har en billett som ikke kan leses av automaten, de som har spesialbagasje, de som skal reise til indre Kenya eller et eller annet sånt, de som trenger visum, sant? De som må vise pass, alle de tingene der tar du skranke. Så kan du lage enklere automatisk løsning. Ideen er at automatisk løsning skal ta mest mulig av belastningen, men du har altså mulighet til å håndtere det her i praksis. Det er litt av det samme når du ringer til sentralbord, så kan du trykke noen tjenester automatiske, trykk det for det, det for det. Men hvis det ikke er så vent på operatøren. Telenor, den gangen jeg var Telenor-kunde, og den gangen jeg bestemte meg for aldri mer å være Telenor-kunde, så hadde jeg problem med høringer via telefonkataloger. Skulle få et navn til i telefonkatalogen, og så ringte jeg, og da var det sånn 1 for det, 2 for det, 3 for det, 4 for det, 5 for det, 6 for det. Punktum. Ingen av de var noen telefonkataloger. Og så til slutt, så det var ikke noe alternativ. Det var ikke noe annet. Og det er livsfarlig, for annet finnes nesten alltid. Så jeg trykte faktura, da fikk jeg veldig sur for det du ringte faktura. Hva skal jeg trykke da? Og så fant jeg ut at det var ikke noe alternativ jeg kunne trykke for det da. Men så sa jeg, glem det. For jeg fant et alternativ her der det stod avslutte abonnement. Så da trykte jeg det, og så sa jeg ikke at det kunne nok finne det. Sånn har vi det i industrien også hele tiden. Når vi forsøker å løse de manuelt, men selvfølgelig er det forlagt den tar størst del av jobben. Her har vi en case, fløybanen i Bergen. Her skal vi lage et automatisk billett. Det er to krav. En, bare slipp igjennom de som har gyldig billett. Det er vel tilsvarende alle andre billettsystemer. Men vi har et maksimalt antall til personer per rom. Den henger jo i kabelen her, for det er veldig vektig grens. Vel, vi har billetter med strekkode eller magnetstripe. Det kan vi få tak i. Vi kobler til et register som gir billetttype. Slik at billettmaskinen leser billetten, slukker registret for å sjekke gyldighet, og i dette tilfellet åpnes porten. For noen er billetter i månedskort, og noen er klippekort, og noen er enkelte. Men det er greit. Vi er sånn som alle andre billettsystemer, sant? Billetten har et nummer. Vi bruker nummeren til å slukke et arkiv. Den sier hva slags type billett er, og så finner vi ut gyldig, ikke gyldig. Hvis det er gyldig, så åpner vi porten. Enkel datamaskin. Så krav 1 er veldig enkelt. Og vi skulle jo selvfølgelig forvente det også, for det finnes jo sånne systemer andre steder. Krav 2. Vi kan stenge porten når vi har fått antall personer som vi skal ha. Er det en god idé? Nei. Her står treåringen på innsiden og pappa på utsiden. Ok, det kan vi løse. Ved at, men kan vi løse det? Vi kan selvfølgelig slippe igjennom et par til. Men det skaper jo bare et nytt problem. For hva hvis det er andre unger? Hva hvis det er et reiseselskap som kommer? Kan vi løse det problemet her? Eventuelt bare faste flere ordene. Ja, selvfølgelig. Du kan forsøke å fjerne begrensning, men det vil alltid være en begrensning, vet du. Ja, det er en løsning, at du har gruppebillett, familiebillett, og så, det var egentlig en ganske smart løsning, jeg skal ikke si at jeg har ikke noen god løsning på det her,
Men hvis du kjøper, hvis alle som er i familie kjøper familiebillett, folk ser sammen, det må stå to plakat, sant? Hvis du reiser med andre, må du si fra om det er sikkert for billett i dag. Det hadde vært løsning. Og da vi sier en plass igjen, og familien kommer, så ser vi, ta neste rom. Så gjør vi med reiseselskapet også. Og de første køene på neste. Vi kan risikere at vi ikke fyller rommet helt opp, for det blir litt komplisert å slippe forbi han bak da når familien stopper opp i køen. Men det er jo et mindre problem enn å slippe ned for mange. Så en familiebillett vil løse, men da må alle som reiser sammen av familiebillett, også to voksne som reiser sammen, og vi må vite at folk reiser sammen. Men selvfølgelig, det som gjøres er at de har en person der som teller. Og så har vi fleksibilitet. Og se hva som kommer. Kan, sier ber gruppen gå til side, så ta med hele familien. Det er sikkert litt skjønt på antall. Det går jo på vekting. Men en familie vil hjelpe løse det. Vi må vite på forhånd hva som problemer var. Ja? Det er jo et annet problem med vekta. Hvis du går bare på antall og har en automatisk løsning. Ja. Kan det komme ganske mange overvektige. Ja da, det er sant. Men det er sånn, på alle sånne regelverk, at det går på antall passasjerer. Selv om det egentlig er vekt, så er de forenklet til antall passasjerer. Sånn på bussen, jeg tror ikke det hvor mange kilo. Nei, der er vel ikke akkurat samme problemer med vekt buss, som i en sånn... Nei, men det, jeg tror det, det men der også er det, det er nok åpenbart vekt som til syvende og sist begrenser lasten på biler og sånne ting. Altså. Det er en vektlast. Men det går på cirka, sant? De regner gjennomsnitt, og det kommer til å hende gjennomsnitt med endres med årene. Jeg tror nok det også. Så, men det er klart at det er også en formalisering, det, men det er helt riktig, det er et eksempel. Egentlig skulle du gå på vekt, det blir for tungt, og så går vi på antall personer med en gjennomsnittsvekt. Og så godtar vi da, med selvfølgelig enorme sikkerhetsmarginer. Så sikkert du tar dobbelt så mange som det som Veritas har godkjent, så går det like bra likevel. Så det er nok en viss fleksibilitet. For de setter disse marginene veldig langt nede da. Men det er sant, vi må formalisere så mye, vi må få den informasjonen, hvem er det som reiser lag. Det er helt nødvendig, skal vi gjøre det automatisk. Da en case, temperaturregulering hjemme. Og da har vi to krav. En. Vi bør ha en komfortabel temperatur. To. Bruke minst mulig energi. Hver for seg, sier jeg, de her enkle oppfyller. Det her er greit. Sett på alle ovnene, sett termostatene på 22 grader. Og slapp av, nå er det varmt. Uansett når du kommer hjem fra vinterferie, det er varmt i huset. Alt er greit, vi har løst oppgaven. Men vi bruker ganske mye energi på å ha rommet varmt hele tiden. Skulle vi ikke det. Så det er problemet her, og den minst mulig energi, den er veldig lett å oppfylle. Det er bare å ta ut sikringen. Eller skru av alle ovner. Null energiforbruk. Men det blir etter hvert ganske kaldt. Så hver for seg er det enkle, men balansen er selvfølgelig vanskelig for tid her. Dette er ikke et enkelt problem. En enkel løsning, det skru av og på ovnen etter behov. Du kan i tillegg termostater som slår av ovnen når det passer temperatur i rommet, slik at du ikke lar varme opp til 30 grader, for eksempel. Ulempen er at du må huske å skru av og på, og kaldt om morgenen. Eller når du kommer hjem, fordi at ovnen har vært av. Det kan av- og på-ideen, hvis du hadde veldig mye varmekapasitet på ovnene, men nå i moderne i hus, så tåler sikringen ganske mye, så du kunne hatt en haug med ovner, du kunne til og med hatt gassovner til deg. Så når du kommer hjem, så skrur du på et batteri av ovner, og så går det 5 minutter, og så er det godt og varmt. Det er en løsning, ja. At du bare reduserer den tiden det tar å varme opp huset. Så du vil ikke være litt ukomfortabel i de første minuttene, men siden du varmer opp så fort, så går det bra. Det er en mulig løsning. Du bruker veldig mye energi for å varme opp, men klart at siden du betaler per kilo, så er det samme om du bruker det igjen til den en gang. Automatiske løsninger, og det interessante er at når vi begynte å få litt mer avansert elektronikk, så kom det mange sånne løsninger på hus og hjem. Og i dag er det selvfølgelig enkelt implementeret, du har til og med trådløs kobling til ovner og sånne ting, så det er no problem. Likevel er det veldig få som har det her.
Hvorfor det? Jo, det er fordi at vi skal se at dette formaliseringsproblemet ikke er enkelt. Du kan nattsenking, og Damos hadde ovnet om tid i 80-tallet, så gjorde det automatisk. Ovnet hadde en klokke, og du kunne si at fra til, og mekanisk, egentlig mekanisk klokke, med antall som merkeklokken vår, en bryter skulle seg av og på. Og det gikk han ikke helt av, han gikk til en lavere temperatur. Men så problemet er at du har selskap, sitter lenge utover døren og spiller, sant? Og folk begynner å fryse, sitter der i lette selskapsklær, og senker opp. Senker. Og det fryser ut gjesten ikke særlig artig, så har du hatt en kostnad ved det systemet. Ok, vi kunne ha en bevegelsesensor på denne ovnen her, så hvis det var bevegelse i rommet, så gikk ikke ovnen av. Da takler vi den døren og spiller. Og så lærer vi katten at den kan bare vifte under potene, så blir det godt og varmt i rommet. Det er ikke de ideelle løsningen det heller. Skal vi ha unntak for helgene? Men hva hvis det er påske, dagen før 17. mai og andre ting? Vi må legge inn hele kalenderen. Kommer vi på reise, skal ovnen gå på og av hjemme. Så det er løsbart, men de krever masse data. Vi må sitte og programmere det systemet her, og de færreste gidder det, derfor er det de færreste som har sånn elektronikk. Selv om tanken er god, så holder det. Så problemet her, ja da, vi kan løse det her i en datamaskin, men du kan ha litt så mye data. Og hvor mye gidder vi bruker tid på å spare litt noen kilowatt. Så de fleste også ender opp med skru av elektronene, men kanskje termostat, som gjør at ovnen ikke blir for varm, det er en god idé. For det er ingen som varmer opp mer enn 2-3 grader av kardusen som er komfortabelt. Jeg bruker tillegg om vinteren en sånn timer som skulle på en ovn klokken 6 om morgenen. Men det gjør han selvfølgelig om jeg ikke er der heller. Når jeg er på reise og sånne ting, men skitt det er ikke all verden. Så det er litt varmt i stort. Så vi ser. Masse tekniske løsninger. All teknologien finnes. Men det er ikke helt praktisk å bruke et vanlig hjem. Men det er kontor da. Men kontor kan være annerledes. Det kan være kontor der folk jobber fra 8-4 alle hverdager, alle arbeidsdager. Det kan vi fikse. Men selvfølgelig, det var kanskje et gammeldags kontor, for i dag så kommer kanskje noen kommer klokken 10 og jobber til klokken 12 om kvelden. Så folk er der kanskje hele dagen, de er ikke så formalisert lenger. Så det er ikke enkelt. Vi ses til lunsj, kan jeg si, din kollega. Hva betyr det? Vi ses til lunsj. Det betyr at jeg regner med å være i lunsjrommet vårt her på høyskolen cirka klokken 11:45, som jeg pleier. Så sted og tid er gitt implicit. Hvis jeg skal fortelle en datamaskin, så sier han, du, hva slags dato er du snakker om? Hva slags rom er du snakker om? Hva slags klokkeslett snakker du om? Det er problemet. Datamaskinen må ha mer data enn det som mennesker trenger. For mennesker bruker informasjon som ligger i sammenhengen, i kontekst. Nå skrev vi inn, det er kanskje noe som heter Google Now. Det er et sånt Google-system som forsøker å gi deg den informasjonen du trenger til den tiden du trenger. Nå var vi veldig heldige, vi skrev en artikkel om et liknende system, og så kom vi ut 3 måneder før Google lanserte sin Now. Så jeg lurer på om Google har tatt patent på det, Now-en sin, i og med at vi allerede har publisert samme idé. Men ideen er, vi skal skrive det, kom tilbake til det senere, og at jeg husker at jeg må kjøpe noen lyspærer på Clas Ohlson. Så jeg gikk på smarttelefonen min, tastet inn lyspærer Clas Ohlson. Og så neste gang jeg er i nærheten av Clas Ohlson, så sier telefonen pling, da husker jeg kjøpe lyspærer. Da bruker han altså lokasjonen som angives. Og lokasjonen sier veldig mye. Står du på et busstopp, veldig kan hende du står på busstopp og ser på utsikten, men sannsynligvis står det på hvite når bussen kommer. Når du tok telefonen, så står det der når neste buss kommer.
Hvis du har en hotellreservasjon i Madrid og kommer ut av flyplassen, så står det hvordan du skal ta tog inn til sentrum. Når du kommer til sentrum, hvis det er kort vei til hotellet, så er det informasjon om hvordan du skal gå til hotellet. Hvis det er lengre vei, så står det anbefalt taxi, kroner, sånn og sånn, kan de anslå taxien. Så du gir folk den informasjonen som du tror de trenger på det tidspunktet og på det stedet. Tidspunktet er greit, det vil alle telefoner i dag kunne smekke opp en advarsel på hvilket tidspunkt. Men dette med lokasjon i tillegg, da vet du veldig mye om hva folk gjør. Så det å bruke den informasjonen systemet har. Men det fortsetter jo selvfølgelig et annet sted, vi vet alt om alle hotellbookingene du har gjort, alle flyreisen du har gjort, og så videre. Men det skal vi komme tilbake til. Her har vi et godt eksempel. Som IT-utvikler kan du få to oppgaver. Vi skal lage eller kjøpe inn et system som holder orden på fryseboksen hjemme, slik at du til enhver tid vet hva du har. Det er oppgave 1. Oppgave 2. Lager et system som holder orden på fryselageret til en stor bedrift. For eksempel Gilde. Og mitt spørsmål er, hvilken oppgave er enklest av de to her? Vi skal for å svare på, for å analysere litt. Her har vi relativt få varer. Her har vi tusenvis, kanskje millioner varer. Så i utgangspunktet høres dette komplisert ut, men vi har derfor mange uinteressante flatemaskiner. Så glem det at det er million varer her og 100 varer her. Her vil alle varene være standardiserte pakninger. Eller kanskje står de på paller. Det er hver palle har en strekkode. Når de kjører palle inn på lageret, så skanner de strekkoden. Og da vet de at nå dette kommer inn på lageret. I tillegg, lageret er ikke bare en sånn stort rom der ting står ute til bulta. Jeg håper ikke det er sånn på Gilde. Jeg regner med at de har hyller sånn det står A, 1, 2, 3 til 10, B, 1, 2, 3 til 10. Slik at denne der palen med frossenlaks, de vet når han kommer inn. Og de vet hva slags hylle han står på. Og det gjør de ofte, for ofte bruker de automatiske roboter som trasker rundt når henter og bringer de pallene. Så da må den roboten vite hva slags pallene skal, eller hyllene skal flytte på alt. Hva har vi her da? Har vi noen strekkodeleser? Nei. Har vi strekkode? Nei, så vi trenger ingen leser. Har vi standardiserte pakninger? Nei. Hvis du plukket 2 kilo sopp, du pakker de boksene du har, kanskje litt forskjellige bokser. Kanskje kjøpte man kjøttkaker på Rema. Stor boks, tar man ut 4 stykker. Skal man da registrere, først telle alle kjøttkakene. Så legger de inn, 50 kjøttkaker, minus 4, 36 igjen. Nei. Hva som ber ungene gå hensyn og is, skal de da huske å registrere uttaket? Det går ikke sant. Fordi at vi er i uformaliserte omgivelser. Så det å lage frysboksprogram er komplett oppløst. Men du kan lage programmer med ingen som måtte bruke det. Uformaliserte omgivelser, mange som tar inn og ut, ikke definerte pakker, ingen strekkode, ikke noe artikkelnummer, sant? Muligheten til å ta noe ut av en pakke, sant? Enten 4 kjøttkaker fra Rema-boksen, eller litt is fra en isbøtte, og sette isbøtten tilbake igjen. Så du kan bare glemme det her. Det her er altfor... Altså, det er fullt mye laget program, men det må alltid virke. Så løs dette problemet her, det vil løse det. Det her, skitenkel sak. Gi meg en uke, så skal jeg gilde for det her programmet med strekkodeleser hele gang. Hvorfor det? Dette er formalisert. Omgivelsen er formalisert. De har faste rutiner. Det må de ha. Jeg kan ikke si, det står ikke det en palle med laks. Jeg husker, ja. Ja, den kom inn. Jeg tror det var i 82 den kom inn, den. De kan ikke holde på sånn. De må vite nøyaktig hva de har. Sånn, nøyaktig når du kommer inn. Alle koder, og så videre. Så det å lage den oppgaven for Gilde, skitt enkelt. Mange varer, men det er ikke noe problem. For det er det datamaskinen takler i den loopen vi har, eller de rutinene vi har. Det er gratis. Alle varene i det, fantastisk. Standard pakkestørrelse, flott. Vi har nøye oversikter over alt vi får lager. Vi har faste rutiner for innskudd og uttak. Bruker stedkoder og andre ting for enkelt.
Så som sagt, det her er veldig enkelt. Det finnes masse standardprogram for det her. Det finnes ikke alle utviklet også. I forbindelse med møbelfabrikken som vi er ferdig med å starte, og så skal jeg lage lagerrutiner for den. Og grunnen til at vi lager det selv, det er at det er så enkelt at jeg bygger det inn i det programmet som vi har likevel. I stedet for å starte et eget program, kjører bare det programmet. Jeg regner med ikke å bruke mange kvelder for å lage et lagerstudens. Det er skitenkelt. Fordi at vi har komponentnummer, artikkelnummer, strekkodeleser og sånt, vi vet hva vi har. Ok, her har vi en oversiktlig mengde, men som sagt, det gir oss ingen gevinst. Mange er gratis. Ingen formell ID, varierende pakkestørrelser, ingen rutiner, fleksibelt uttak, ingen tekniske hjelpemidler. Vi har et mindre antall varer, men det er ikke noe fordel på data. Du sparer ingenting ved at de får varer. I veldig gamle dager kunne du spart det som kunne klart med litt enklere data. Men selv den PC du har på mobilen din kan håndtere gildes et par dager uten sånn. Det er ikke noen politikk. Ingen fordel i dag å ha forvaret. Så det vi må lære er at det som intuitivt virker enkelt, ikke alltid er det enkleste, for vi skal formalisere det her. For det som utgangspunktet virker komplekst, ikke sikkert det er så veldig komplekst. Den GPS-oppgaven, jeg tror jeg kaller det oppgave, der veivesenet skal notere GPS-posisjon på alle veier på høyre side, venstre side av veien. Du får jo millioner av koordinater. Er det en vanskelig oppgave? Skitenkelt. Vi har selvfølgelig et problem. Er GPS-en nøyaktig nok? Men nå er det her snakk om gjenfinning. Det er ikke så farlig for deg for posisjon siden du kjører på veien her. Hvis den posisjonen der egentlig er der på jordkloden, det er ikke så farlig. Og hva skal du bruke det her? Jo, veivesen skal du bruke det her for å gjenfinne. Hvis hensikten er å gjenfinne det her, for eksempel under brøyting og sånne ting, så er det mer enn nok at de neste gang får vite at det ligger der. Det er klart, hvis det skal tegnes ut på kart, så er det et problem hvis posisjonen er unøyaktig. Men det man gjør i dag, man har sånne GPS-finner som bruker mange satellitter, og da blir de mer nøyaktige, ned til noen centimeter. Men for gjenfinning er de veldig gode. Ja. Det vi sa her, det er lett å lage drassel for gildes i fryslageren på frysboksen hjemme, og det er lett å lage et program som styrer fly automatisk, enn et som styrer fryss. Selv om flyet er mer komplisert enn buss, så er styringen av flyet mye enklere enn buss, og bussjåføren må utøve skjøn. Og det skjønnet er ikke lett å formalisere. Da kan vi ta pause til kvart over. Og gjerne kom med spørsmål og kommentarer. Da skal vi snakke om formaliseringsnivået i neste.